Det er lag på lag med snadder. Det beste med innhøstingen er jo at du får fasiten. At du får greie på om du har gjort jobben riktig. Om du har gjødslet riktig, stelt plantene riktig, om du har vannet nok, om du har vannet for mye med regnet. Det er jo ikke så godt å styre. Og at du rett og slett har kommet til mål. Da har du hentet premien. Så på en måte så er det jo krona på verket det, når du har fått fram produktet. Og det er jo alltid spennende. Sånn er det med det meste jordbruket. Det er litt mer spennende kanskje med våre produkter da, som har en litt lavere toleranse for lav temperatur blant annet. Nå har vi isbærsalat, brokkoli, løk, tidligpoteter. Og så har vi pyntekål til jul. Men sesongen starter med grønn asparges. Så på isberg og brokkoli så er det ikke godt å maskinere det. Så der er det manuell arbeidskraft som gjelder. Å behandle hvert enkelt produkt med hendene. Pakke det og få det i esker og ut i salget. Den største utfordringen med innhøstingen, det er desidert at du har arbeidskraft til å få gjort jobben. Og i Norge har jo det vært mulig med østeuropere som har kommet og jobbet. Og nå har vi vietnamesere og ukrainere som betaler sine tusenvis av kroner til UDI da, for å få arbeidstillatelse og kommer og tar og gjør den jobben. Ja, dette er en vakuumkjøle. Og det du ser her, det er et kjøleelement. Men det er ikke for å kjøle produktet. Produktet blir kjølig fordi at vannet fordamper fra overflata på bladene. Så hvis du gjør sånn, så blir du kald, ikke sant? Du er kald når du går ut av dusjen. Så etter en halv time her inne, så er produktet gått fra 3, 4, 25 grader og ned til 3 grader. Og når vi får det så kaldt så fort, og med da den lille fordampingen, så gjør det at det blir et mye mer holdbart produkt videre i verdikjeden. Nei, det er tilfredsstillende når vi sår noe, vi planter noe, vi setter i gang en kultur da. Og se at det her blir skikkelig bra produkter, folk får mat. Og vi går jo og tenker på det at 60% av Østfolds befolkning spiser jo faktisk bare mat, eller bare salat og brokkoli herfra.